Hva er månen mittlen vi flickvaran og vi flickvaran? Du kan komme heim vi flickvaran og vi flickvaran kan flickva ein lykka. Forstår du at her? Vi kan styra bæði kvarjun fall og kvannfall. Vi kvarjun og vi kvann. Han stod vid bilen. Hon kom vid bilen og han stod vid bilen. Du sørst hatt bæg galtande tøy og ting stilt og tøy det flyter seg. Du flest vi flickvaran og en lykka flei vi flickvaran. Og hatt bæg galtande tøy det vi flickvaran og tøy det point vi flickvaran, eller nær vi flickvaran, eller jaunfjärst vi flickvaran. Hatt røysning galtande tøy det bæra vi flickvaran. Såløys det galtande i føresku King James at til dømes i Ezekiel 8, her du leser cherubimmanar. Du varst at hva sier tje. Vi leser i Bibelen, vi leser cherubbar, og vi leser cherubimmar. Og i føresku King James, du rødt i Bibelen, leser du det. Hvis du leser noe som skilder, så leser du føresku King James. Ja, i munkaklavene det. Ut i Toftavatnet og i munkaklaven. Og i munkaklaven, et fall. Men jeg skal si at her leser du til at cherubimmaner hadde kjøl som tøyder stau og så var der vi tøyr og tøyr fauro ta fauro kjølene vi tøyr ikke vi tøymon nei ta fauro vi tøyr til enska King James sier by them ikke with them men by them. Ja. By them. Og sånne, og det samme stikken stendur at kjølene var beside them. Men av til at disse cherubimmaner flo, og du varst at du flyr, ikke flurst, men flyr, så venter du. Det vil si at vi først kan det være sånn at disse kjølene under, dreier du så det iver, og det flår rundt. Men stod der stidler, så var kjølene vi søgne av. Disse kjølene altså omkring ringar. Ringar som flår disse her cherubimmaner. Så jeg har vist der til, og prekva der til, som leser King James først, at, skal jeg si, at vi kan stå bei kvarjun fall og vi og at her kvannfall. Vi kvarjun kom han kom vi honom. Vi kvann stod han, og han stod vi horena. Han stod vi huset. Han stod vi chattelen. Og lykkan flei vi flickvaran. Vi flickvaran. Tu flest vi flickvaran men lykkan flei vi flickvaran. Og ja, kjølene tei fauro, tei flottost. Vi cherubimmanar og kvannfall. Ja. Det det altså. Og kvarsfall. Og kvarsfall det til. Ikke kvarsfall, men kvarstfall det til. Og i munkaklaven. Amen. Og det trett. Og ting så, for tog folk skilja det eller oi. Det skilja det ikke. For tog ikke skilja det. For tog ikke roma det, så kan det være gildt allukkavel.
Allheimeren ikke i tøynen trånga høtte, hvis du ikke lett ikke enn hever lett høtte opp. Så det ting altså utanfor det som du hever se her til. Det en 20 år siden snakket vi en mann. Han det var innenfor arbeid, vårt innenfor det her. Reklametekst og alt det her. Og han ville ha at det skulle minkast. Så han kunde rumma då. Jag måste se det vi han alltså. Jag måste se det vi han. Att han var alltså tänk utanför hans hött. Det tänk utanför tutt hött. Ja. Och vi först det så läst att god man nästa vitte. Ger det stand, lätta det upp. Lätta det upp. Lätt upp. Öppna hötte. Ja. Runt och tofta va. Men att det här, ja. Ja. Nei, munkor ver man ikke da man finner til sånne bøyplene, som kalddømme pavan og alt det her, sier sannløykan, det nekka helt særlig ved King James-bøyplene. Hon sier, King James-bøyplene kallar i foråren pavan for syndaren mannen. Og setter fram hver i fortjentene av King James-bøyplene, det pavalige personer. Så de som takker King James-bøyblene opp og bruker henne, de kunne ikke være pavalige personer, og det sier du, det det ikke. Katolska skotjan heter King James-bøyblene. King James var første ordelige protestantiske konkurren i Bretlandet. Henry den 8. Han var Fyrste konkur, var det tabla konkurren gjør det til høtti i kyrkjen i stedet for pavan, til faktisk lukka ringt. Minst lukka ringt. Det da. Men han var stadve, han var slett ikke protestanter i behøver ikke ordentligur. Men King James, han sier sjálfur at han var protestanter. Og då sørst du hans brøvun til hans son og anna som han skriver i. At han var protestanter i hjärsta. Ordentliga. Og King James tog gjerne skriva her i foråren tar takk honom for at han i sin skriving hei gjørst syndaren mannen skea. Givende sluk svar som sånt for å være grøtt. Og til nemlig at King James-bøypelen hon stinker katolske skøtjene enn. Og nå har vi tutt. Ja, altså, du vet, før skal King James, hun hever King James for året tutt fremst du her. Det tunga lesna vår. Men jeg kunne ikke for å gjøre tungan lesna til lattesoppa lesna. Han lika tungur av førskun som han enskun. Og han som leste enskun heavy. Det rettelig heavy. Da førsk lika tungt. Men kom an, altså. Litt. Du leser bare. Hvordan leser man? 8 år sen. Gjør så vel. Ja. Det bare til at jeg har ikke keppen på høtten noen til uisa kaldt kav i fjallen og jeg har altså kjøpt meg en jakka vi hetto. Det så ikke ut som en munkur. Men det har vært søgnet av at jeg vil munkur. Det har vært søgnet av at jeg får munkurv. Jeg får ikke munkurv. Og jeg vil jo heldur munkur. Trudger babsar av EP. Renna, dansa som om høytan greit. Og i en rumme og sutt ikke til at elefanteren kommet. Han stendur i rummen.
Han kom hin 21. februar 2016. Og han borter ut. Elefanteren som tar ikke suttja. Han store elefanteren, ja, det et årafettelig at ikke suttja rommet for elefanten, ikke suttja elefanten for rommet, det var ikke hvordan det men du skiljer på enge. Tar tåsa som om det at vi føringar har ikke finnet en bøybel, men nå må vi babsar, for at jeg kan sammen at djeva føringen til ordentlig bøyblene. Og så hun lengst siden kommet. Hun langt bort ut i 90.500 antøkken. Og et antøk til hvert hus. Helten av fargen har finnet til ordentlig bøyblene. Så ganger som babsaner. Disse babsaner renner rundt om elefanten og spiller som om at hun ikke kommet. Det ikke synd til dere. Det ikke synd til dere. At det ikke har en ordentlig bøybel. Altså. Og til snakk om Viktor og til snakk om Dahl, at her ikke ordentlig bøybel, at det dundrande rett. Men vi er altså nekrer, knorlar, knager, som sitter vi ordentlig bøybel i hånd. Og det øyneste som av førskolen. Vi tar på finnkjana. Og vi kjenner bøybel fra tog som ikke Vi kjenner månen her, og vi do å lese. Vi bruker ta ordentlig, og vi nemlig utgjør det til tess, begge inni i åkken, og oppi åkken, og under åkken. Vi utgjør det til at standa vi, bruka, og kjennast vi, og elska, og bruka til sånn, og til røyn, og til rødt. Vi har henne. Halleluja. Du han øsne. Men du åpenbart ikke utgjørdur. Du at babsaner jeg vet det godt. Babsaner tar sånn her. Altså ikke kommet ut fra okkon. Her var vidt ikke gjørst det. Her ikke i navnen av Viktor, og ikke kommet ut fra okkon, så det ikke. Så ikke kommet igjen. Tid om det. Vi drista vi hadde noen, og vi tekka sint ut ikon, og vi jeg vet ikke, kanskje vi beja for det, kunne gå med oppletta til kareio, og så ikke nøy til det kareio, og djeva til kun. Andlig østo, andligt vit og andligt hjärsta, så ikke han de eio, og ditten datten, at det tar måtte finne styrke, og tar måtte finne vit, og tar måtte finne andan ut ikon, at det steg vi, og kjenst vi, og brukt, det øynaste sånn, og det øynaste rødt, men om de gjør det til øy, vi leta at det her, vi ikke i øksel, vi leta ikke om vevn, vi leta ikke ut at vi nemlig vita, jeg vet, og vi vita, at hver bøybel, og bøybelen, og vi har vært jøknene nå, 21 ferer, og ferer jøknene nå for nassuste fer, Arne fer til prentingar, for og fer. Så kommer etter en container, en bindja heim vi, 18.600 bøybelen, ta skuld til få, beg til våa menn, og sandingar, og sandingar, og skåpningar, og sandingar, og soringar, og atler skulle få førsko King James. Elefanteren stender i rommen. Han stender i rommen, han får ångan ved. Om det avnokte han, og om det danser, de kunne dansa så galt det vilja, vi danser ikke, vet du. Vi takker djupt, sint ut i kun. Tror ikke babsar av EPF og blåster, drumbar. Jeg så også tror jeg babsaner av VPF, og så før jeg tog seg ved en mann, og han sier, babsar, ja, Viktor sa menn, altså vet at det ikke jeg vet, at Bibelen kom ut av førskolen, kom ut i 2016, nå i Høylen Løytje, og hun lagt på 90.600 postkassar kring landet, vet at det ikke auto i, Viktor sa menn Danmark, vet? Nei.
Att det babsar var stort, tar renna som köttur, jag vet inte, som tröll, som gröller runt om höjdan grejt, du vet, torsja narskast. Att det inte tar, ingen av tajmen görst det. Att det inte torrare babsa bibelfället, och att det är heldur, och nu efter hånden så motor kännas vid kyrkjena. Kyrkjan störst tröll, babsan hitt tröll, varst du. Och så vi bara, vi här bara pick, eller jag vet alltså, som här vet jag, pick luttler. Vi kunde inte vara näkasplats. Alltså Linden brukar att det är Anjo Moinjot brukar att och att det är så ordentligt inbund, det är ordentligt perm och Anjo brukar att och det allra flesta har flänt efter som att det kan inte vara rätta. Men allt det som man nämner, alla feilarna som man nämner, oj på uppnå Victor, tar ratter och flöjriga träd. Flöjriga än tar som man nämner ratter i första King James. Det är allt ratter i första King James. Så han är blinde babsen av VP, han tosar att norska King James. Jag vet inte vad han menar vi. Det är inte han tja Gunnar Jämlestad, men till en annan tja, som har det Guds ord. Och så det är inte en tøying av King James. Det är flertalstexten gott nog grundläggande nøklunda det samma som underliggande för King James. Men här är det fullt av feil och jag är losten här kan se där. För Peter tror jag att han säger att Jesus var levande gjordur oj andan. Det är gnostisk, satanisk, falslära. Och Jesaja 12:14 säger till att kallar Lucifer för morgonstjärnan. Nå är inte standa Lucifer. Och andra ting att rätt. Kan du bara se det? Ja. Och det är rätt i första King James. Första King James är rättare än den där norska King James du brukar här. Jag har aldrig brukt det här. Jag har ju en norska King James. Det är han som tog efter Gunnar Jämlestad. Pränta av Bearing Precious Seed i Ohio i 2003. Till en tøying av King James. Till en rött bibel ganga 2. Hon är inte bara huvudsäkliga rött. Inte bara underliggande rött texten, men kvar detaljer är rött. Och i henne. Kom. Men kvar detaljer, ja. Men här kan jag säga att första King James, hon är rattar i en tann. Det är hon. Ända norska King James, han silt i mellan King James och New King James. Det är några feiler i här, jag har sett det. Här är några feiler i här. Men i första King James är det inte feiler. Inte feiler. Hon är rött, tvärsturjögn i en norr. Utan oamending. Tvärsturjögn i en norr. Utan oamending. Ha. Ja, kan se där. Och det trätt. Jag aldrig brukt en bibel som Guds ord eller räknarna som Guds ord. De säger sig vara tøyt efter som grundtexten som King James. Och så är hon rött här. Okej, hon är rött. Men så är hon feilande i ögonen eller tvåmun grundläggande tingon. Hon säger i 4 Peter 3:18 att Jesus var levande gjordur. Oj andan och så är han ett omvandrande spökelse som gånger han för det kan Satan sköna sig vid. Och Jesaja 14:12 säger hon att kallar Lucifer för morgonstjärnan. Och Jesus öder morgonstjärnan tvärför i uppenbarelserna och i 4 Peter 2:16 alltid där. Ta skojt i slätt i höversjunta. Nej. Så hade jag, alltså jag så istället inte en slika bok vid King James över inte. Jag tar inte en bok som är nästan fullkommen som och räknar henne som det fullkomna Guds ord. Ta jag vet hur bok är fullkommen till King James bibeln. Och det att är nu fin pusse och polera för King James. Det är inte att det här feiler i. Jag ankan ordentligt feil funnit. Hon är inte feilande. Jeg tar ikke det som langt er møta og støpt. Og
pussida. Åra ræfylja og ta jeg leser kjøtt, og du varst lukka som at her er klumpur, og kan ofta det bare lukka vi byta 2 år Maur hansara, hansara maur, eller lærersvånar hansara lærersvånar, så kommer at du fere her, så det akkurat som til opplåst, så ikke knuter du stekker ikke til leser. Det så løsner. Røyde akkur tøymun til tøym, eller burstur til burst, eller burst til burstur, til akkur sjår, til røysene vi steva gjerra, og rytmo. Stev og rytmo, til her gjerra. Og kommasetting, ja, og kanskje sinter for en komma inn i det, og sinter av komma og utdatt nu, og lydsinter, her som følda. Det her gjerra. Og òsne og et annet til at øyene årdøylingar. Rævlen var av nei og årdøylingar i nesten hver verset. Her som det kan oppletes, og her som man kan helt kan ha bare mer luft mellom årene uten at det blir gjort. Det gjør jeg. Det nok så nekv arbeid. Og ikke man får leie, ikke man hoppa, ikke feiler skal oppstanda. Det skal være perfekt. Det det et alvorligt arbeid. Rettelig alvorligt arbeid. Som stadigvæk krever til at det får oppnåast klokkan 6 rettelig, så. Og sitter 4-5 timer hver kveld og gjør det. Tykk det løy. Så kunne de kalla meg elefant, eller munk, eller whatever, eller tikkun luk til bare ignorera meg. Whatever. Jeg var bare til at god ikke ignorera meg. Han kom selv og kalla meg, sendte en angel til mun, jeg sier meg at jeg skulle tøye King James. Ja. Jeg sier det satt. Og juli måned nere i Danmark kom en angel til mun om nottene. Thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Det ekka var jo min sjal i trutja viker. Ja. Ja. Og her rett og 1996, tulja her, var så kom 2 menn fra Amerika til Reykjavíkar at avværa Ísland stora vandar fyrir framman. Futjarliga. Ísland fyrir heisen. 20 år søttene. Det det som du har å se. God sendte der. Og der var her i en viko, der var bare i kameran, fasta og bau, og jeg pratet vidt der. Et at han yngre, og kvalitet 4 tar skulle for sted, så kom han eldre til meg og sier, I've been praying for you. And God showed me some things. He showed me that, så sier han forskjellige ting, men så sier han, he showed me that you will translate the Bible. You will translate the Bible. I even saw some Bible translation, sier han. Jeg kørte det fullkomlig hittelene, jeg husker slett ikke om det, men i 2006, byrja jeg god ordentlig pressa av meg til vaks og vaks. Jeg slapp slett ikke undan det. Jeg skulle tøya bøyblene. Ja, det her, jeg falte meg, ikke før han fyrte, men ta vaks, og så prøver jeg, så byrja jeg ordentlig. Og så ble jeg kallet av, fikk han en anonym teltepost ur Danmark, og man har bøybeltøyngar rastevne. Og jeg var bjøver vi, jeg sier, jeg har ikke, det er bjøver vi, men jeg sier, jeg har ikke råd. Ja, kom vi og lukka, vi skulle betale helten, vi kunne betale helten, kan så komme, så får du. Og her krystalliseres det for meg, at det skulle gjøre det. Hon sitter og bojar etter meg. Hon sier at det gjør også alvorlig. Så at det her byrja jeg, og god du vil vi. Jeg sier god at jeg må opp klokkan 6. Jeg har alltid vært B-menneske. Men siden 2008 har vi vært A-menneske. God vet ikke meg. Klokkan 6, oppa rattelisa. Jeg vakner i årenvekkaren. Og gløy meg hva vekkaren fra, så vakner jeg lukkavel. Og så tender jeg ljøs hva må klokkan være. 5:06. Hva vakner jeg av? Og det brekker rummen. Eller til at det drømmer til at onkel benkar. Ja. Og alt du tror benk. Bum. Alt du tror benk.
Siste vecka så skulle jeg arbeide på Bibelen kvalitet og veldig trøytter i et nattra, så sier vi herren, jeg legger meg dere sova, en halv tøyma. Klokkan var 7:30. Nei, jeg var 8:30, mann. Jeg legger meg i sofaen og sovne, beina veien, de trøytter. Så vakner jeg. Dupp, det benkar. Opp, ikke på klokkene. Hun blir 9, jeg sov en halv tøyma. God. Jeg tjamar, jeg legger ikke kvett i sida. Hvis jeg har god tjamar, og han brukar meg, så kan alla följa standa heisen og vreka meg, og jeg behøver ikke kjenne, altså jeg slett ikke til, det kunne spotta meg, og råkna meg som jeg slett ikke til, ikke til, jeg slett ikke kjørs Nei, vi har alt finnkjana, nei, men vi har slett ikke finnkjana lukkavel. Vi tåsa som om vi slett ikke har finnkjana enn. Sånt som vi tar. Tiden til. Jeg har finnet henne. Fra gode. Og du skal få henne hvis du vil. Jeg faktisk øyne om du ikke vil.